I denne videoen skal jeg snakke litt om datahåndtering. Jeg skal først si litt hva vi mener med datahåndtering, og så skal jeg vise deg hva god datahåndtering er, og hvorfor det er viktig, og hvordan en kan dra nytte av det og lage en plan for håndtering av data i løpet av et prosjektforløp eller en forskningsprosjekt. Kort sagt er datahåndtering å planlegge og dokumentere. Vi kan enkelt si at datahåndtering er alt vi gjør med data i løpet av et prosjekt. Enten det er en masteroppgave eller at det er et større forskningsprosjekt. Datahåndtering er ikke noe nytt. Alle som har samlet inn egne data, eller som har brukt allerede innsamlet data i en oppgave eller forskningsprosjekt, har håndtert data. Det nye er at universiteter, høyskoler, Norges forskningsråd og andre som finansierer forskningsprosjekter, nå gjerne krever at man skal ha en plan for håndtering av data i prosjektene. Det er mange spørsmål og problemstillinger du må ta stilling til når du skal håndtere data. Noe av det første en tenker på i et prosjekt kan være, hva trenger jeg av data? Kan jeg kanskje bruke data som noen andre har samlet inn? Finnes det ikke data du kan bruke, må du samle inn data selv. Da må du tenke på hvilke data du trenger til prosjektet ditt. Tenker du å bruke data om personer? Hvis du skal samle inn data om personer, er det en del ting du må tenke på i tillegg til innsamling av data som ikke dreier seg om personer. Du kan finne mer informasjon om persondata på NSD Personvernombudet sine websider. Du kan sjekke med veilederen din eller finne mer informasjon på denne kurssiden. Du må også tenke på hvor du skal lagre data mens du jobber med dem. Har du dataene på din egen PC eller på området ditt, for eksempel på universitetets server? Og hvor blir det av dataene dine når du har levert inn oppgaven din? Det neste du må tenke på er hvem som har tilgang til dataene. Deler du dem med veileder, er dere flere som har samlet inn data sammen, og hvem kan eventuelt endre på dataene? Og hvordan sikrer du at data ikke forsvinner, blir slettet eller på andre måter ødelagt? Finnes det en sikkerhetskopi? Blir det tatt backup av dataene også når du jobber med dem? Bakgrunnen for denne figuren er tanken om at forskningsdata er en ressurs som ikke blir brukt opp. Derfor snakker vi ofte om data, at det har en livssyklus som denne figuren viser. Nå skal jeg si litt om hvordan god og effektiv datahåndtering berører de ulike fasene i denne datalivssyklusen. Uansett hvordan du har tenkt å samle inn data til ditt prosjekt, er datahåndtering et viktig hjelpemiddel for å organisere og strukturere dataene i løpet av perioden. Innsamling av data om personer eller lovregulert. Det betyr at du må undersøke hvilke regler som gjelder for din datainnsamling før du går i gang med å samle inn data. Det er viktig at personer som det blir samlet inn informasjon om, vet hva data skal brukes til og hvem som skal bruke dem. Mer om innsamling av persondata kan du finne på NSD Personvernombudet sine sider. Uansett om du skal samle inn data om personer eller ikke, er det spørsmål som er lurt å ha tenkt igjennom før en samler inn data. Fordi en da kan be om tillatelse til å eventuelt dele data og eller bruke dem til andre prosjekter, for eksempel en PhD. Det er viktig å være klar over at de tillatelser en henter inn i starten av en datainnsamling bestemmer hva en kan gjøre med dataene gjennom hele datalivssyklusen. Når datamaterialet er samlet inn, begynner fasen vi kaller behandle, lagre og analysere. I denne fasen er det viktig å holde oversikt over de innsamlete dataene. Hvor er de lagret? Har du dem på din egen PC? Har du minnepinner? Har du en sikkerhetskopi? Og hvem andre enn deg har tilgang til dataene og kan endre på dem? Har du en måte å gi for eksempel navn på filer, slik at du husker hva de inneholder? Noterer du ned hvordan du koder enkelte variabler? Og hvis du transkriberer intervjuer, har du da laget et system for å bytte ut navn og steder? Lag deg et system og dokumenter hva du gjør. All informasjon som du samler inn om hva du gjør med dataene dine mens du analyserer dem, er nyttig og viktig informasjon som kan gi både deg og eventuelt andre brukere muligheten til å bruke dataene på et senere tidspunkt. Det er ikke alltid vi husker hvordan vi tenkte når vi satt og jobbet med det etter en viss tid. Er en påpasselig med å dokumentere hva en gjør med datamaterialet underveis i prosessen, er det både enklere og tidsbesparende og mye mer effektivt enn å prøve å ta det igjen i etterkant. Når du er ferdig med prosjektet ditt, det vil si når masteroppgaven eller prosjektrapporten er levert, eller finansieringen av prosjektet ditt er avsluttet, kan data arkiveres. Data er ikke lenger i daglig bruk og kan fort bli arkivert i skrivebordsskuffen eller glemt på universitetet sin server. Det er ikke å regne som arkivering. Dersom det er data som kan være interessante å ta vare på, bør de arkiveres i et godkjent forskningsarkiv.
Det gjelder ikke minst hvis du selv ønsker å bruke dem til nye prosjekter, og eller hvis data kan brukes av andre. Arkivering betyr at en kopi sendes til et godkjent arkiv for forskningsdata. Det vil være institusjonen din som bestemmer hvilket arkiv dine data skal arkiveres på. NSD er et nasjonalt arkiv for forskningsdata, hovedsakelig innenfor samfunnsvitenskap, humaniora, medisin og helse og miljø og utvikling, men også andre fagområder. Her kan du sjekke hva din institusjon anbefaler eller hvilke retningslinjer de har. Når forskningsdata arkiveres, er det viktig at all dokumentasjon som en har lagt til siden innsamlingen av dataene, blir oversendt sammen med data. Det er fordi at en ønsker å gjøre arkiverte data så tilgjengelig for andre som det er mulig å gjøre det. Når et datamateriale blir arkivert hos NSD, inngås det en avtale som sier noe om hvem og hvordan man kan få tilgang til data. NSD er et forskningsdataarkiv som ikke overtar eiendomsretten til data som arkiveres der. Informasjon om forskningsdata blir overført til NSD og publisert på NSD sine nettsider, og gjort søkbare for eksempel på Google slik at andre skal kunne finne informasjon om dem. Og hvis de oppfyller kravene til tilgang, så kan andre forskere eller studenter også be om å få tilgang til dataene. På denne måten kan en tenke seg at forskningsdata er en kumulativ ressurs hvor gjenbruk tilfører ny kunnskap, og som igjen kan føre til at den som har arkivert dataene blir sitert og synlig innenfor sitt eget fagfelt. Man kan også tenke seg at man blir mer relevant, og kanskje det kan føre til samarbeid både innen eget fagfelt, men også tverrfaglig og internasjonalt. Ved å gjøre data mer tilgjengelig vil samtidig det øke datatilfanget, og nye studenter vil få tilgjengelig bedre og mer data både i undervisning og til bruk i oppgavene sine. Kort oppsummert kan en si at effektiv og god datahåndtering vil bidra til å gjøre det enklere å få samlet inn de data en ønsker og trenger til det prosjektet en har tenkt å gjennomføre. Ved å ha gode rutiner og system for å dokumentere hva en gjør med datasettet underveis i prosjektet, vil det være enklere å forstå dataene både for en selv, men også for andre. Skal data arkiveres etter prosjektet er avsluttet, vil en ved å ha gode rutiner og system underveis enkelt kunne sende en kopi av data og dokumentasjon, for eksempel til NSDs arkiveringstjeneste, og på den måten kunne bruke tid og krefter på nye prosjekter og nye datainnsamlinger. Jeg har nå gått gjennom hva vi mener med databehandling, hvorfor datahåndtering er viktig, og hvordan datahåndtering griper inn i de ulike fasene i datalivssyklusen. Da ønsker jeg dere lykke til videre i studiet deres.